tag med meg her, jeg er Martin, så kan hjelpe meg igjen denne sangen. Så håper det går bra. Hvis det ikke, så har vi også en film som viser hvordan det egentlig er hvis det går dårlig. Vi har øvd litt med vodka og avokado, så vi håper det går. Det holder. Det var nok Martin og Kristin. Så tar jeg gjennom meg også, for han er nok foran skyld i dette. Crawling down.